magen min! Hallo, Johan! Ok, du må løfte meg over. Hvis jeg løfter deg over, så løfter du meg over. Ja, men du skal løfte meg over først. Nei, fordi da kan ikke du løfte meg over. Og du vil at jeg skal bare slite, eller? Ja, for du er høyere enn meg. Det betyr ikke at... Og du har det gøy da, eller? Au! Ok, hvis du løfter meg over, så hjelper jeg deg. Nei, du kommer ikke til å hjelpe meg. Jo, det kommer jeg til. Løft meg! Ok, nå tar vi den lette greia. Ok, ja, hvis du tar sånn feil... Ok, hvis du gjør det, ja. Ok, hør nå. Hør nå. Ok, jeg tar av meg jakka. Nei, du åpner den. Ja. Ok, vent litt da. Fy faen, ass. Hvorfor klarte du det så fort da, Johan? Se med det, ja. Hva var det du gjorde? Bare hoppa over, da. Ja, men au. Dere er ikke sanne, jeg lover deg. Hæ? Dere er ikke sanne, ass.